Denne podcasten er produsert av Empo Media. Er den bra da? Seffen, den er også små som den, ass. Ja, folkens, det er en ny egotrip. Hadde det ikke vært for mannen som sitter ved siden av meg nå, så hadde det ikke vært noe, hverken Jo Niklas Rønning, Ole Paus eller Bjørn eller noe sånt, for det var han som sørget for å pumpe ut den enheten i sin tid. Ja, ja, det er sånn det skal være. Du skal få en unge replacement unit for deg selv, så skal det være nok, ikke sant? Men det var Øyvind Rønning, han er da musikkanmelder i Dagbladet, og fordelen av å være det er det at da sparer du 180 kroner på en CD, for du kan bruke 40 kroner på en avis, og så får du programmet du ikke skal gjøre på, ikke sant? Det er veldig, veldig greit. Aller først, altså det er jo nesten ikke du kan høre, men du er vel, om deg oser vel ikke ved Oslo som du gjør av Tom Granlund omtrent, ikke sant? Du er fra Oslo. Ja, altså jeg er født på Riksen. Ja, ikke sant? Da er man fra Oslo. Da er jeg fra Oslo. Jeg bodde i de første årene på Romerike, og så noen år i Drammen, og så har jeg bodd i Oslo siden jeg var sånn 19, tenker jeg, så jeg regner meg som Oslo. Hvor på Romerike? I Sørum kommune, først i Lørenfallet, og så litt i Drammen og Solbrelva, så tilbake til Sørumsand. Jeg gikk på fire forskjellige barneskoler. Stumper og tertiden? Stumper og tertiden. Ja, nettopp. Ja. Jeg fikk prøvd meg, jeg gikk på fire barneskoler, og måtte slåss på hver eneste av de tre neste. Førsteklassen var helt trygg og fin, men men så jeg ble en tøffing, tror jeg, av det. Ja, ja, for det var jo litt tøffere ute på bygdemiljøet. Ja, men det var alltid en gutt som skulle ta den nye gutten, vet du, sånn var det. Men du må jo tydeligvis ha klart å på en måte hvertfall vise at du har, men når, hvis vi liksom skal begynne med din sånn interesse, hva drev foreldrene dine med? Ja, faren min var journalist, han også. Ja, selvfølgelig. Ja. Sant, derfor, så, ja. Så, og moren min jobbet i butikk. Matbutikk? Nei, hun sto i bokhandel. Så det har vært mye det skrevne ord. Ja, veldig mye. Så, men faren din jobbet i Dagbladet da nå? Nei, han jobbet i Romerikes Blad og Fremtiden før det. Ja, litt sånn. Var jeg sånn? Han, i den, du flyttet litt på deg når du... Ja, for det, han, men Romerikes Blad er det, eller Akershus Arbeiderblad som det heter. Men jeg regner jo med at på faren din tid så var det mer sånn at da skrev man om det man fikk beskrevet. Det var vel ikke så mye sånn direkte forskjellige jobber innenfor avisen som det der i dag, kanskje? Er det vel det? Nei, så han jobbet... Var han musikkanmelder han også? Nei, han var ikke det. Han jobbet som politisk reporter og politisk redaktør etter hvert, i det som heter Akershus Arbeiderblad, Romerikes Blad, som nå heter Romerikes Blad. Hvordan snakker vi rundt slutten av krigen? Eller? Nei, altså han født i 29, han da, så han, dette her var jo samme år som Besvaren. Ja, så han, dette her var på 70-60-tallet. Ja. Jeg er født i 57, så det så da jobbet han, da hadde han vel begynt som journalist, han drev med litt forskjellig før det, men han var jo selvfølgelig en inspirasjon da, så så broren min er også journalist, så... Og det blir litt sånn som du er født inn i det, akkurat som alle skuespillere sier, ikke sant? At ja, du får det på en måte i blodet, da. Ja. Men liksom sånn tre forskjellige aviser, abonnerte dere på tre forskjellige aviser samtidig også, da, når du vokste opp? Ja, det var, jeg tror ikke det var så nøye med... Det var vel lokalaviser. Hva var det broren din skriver for? Nei, nå jobber han i Fri Fagbevegelse, så... Ja, han har vært i forskjellige aviser før det. Men hvordan var det du havna i Dagbladet, liksom har vært så trofast mot den i alle år? Ja, nei, altså, ja. Jeg jobbet jo, jeg skal ta Østlandets Blad i halvannet år, Romerikes Blad i seks år, og så fikk jeg en telefon fra Dagbladet, men jeg hadde lyst til å begynne å jobbe der. I en ordentlig avis? Ja, nei, men jeg var jo Dagbladleser. Ja. Så det var på en måte helt naturlig, hvis jeg skulle gå et annet sted, så var det til Dagbladet. Og da, når jeg får det tilbudet, så hopper jeg jo selvfølgelig på det, og da ble jeg der i 33 år som fast, og så er jeg nå freelancer hvert et par år da. Ja, men det er jo litt gøy, for da får man, enkelte steder får man kjøpe den, selv andre steder får man gullklokke etter 25 år. Nei, men jeg fikk en fest, og det var vel 5000 kroner, så, og fikk en graftegning.
Det er stilig. Det var mulig. Det er mulig når, kanskje det var når jeg var 60 år, men jeg har i hvert fall en ekte graf på veggen, og det er hos oss. Ja, det har jo Uniklas også, det. Han har også fått, ja, han har også blitt portrettert. Men får de som grafdener, får de beholde originalen selv som regel, og så er det bare etter at Dagbladet trykker, er graf som... Nei, det er, det, han, det er hans eiendom. Så... Jo, men det, den er ekte du spurte om å få? Nei, den, jeg fikk den av... Ledelsen mente at jeg burde ha en graf. Å, ja, sånn, ja. At jeg burde portretteres av graf. Mm. For lang og tro tjeneste. Hvordan klarte du å overbevise dem om at du hadde så god musikk som at de gjorde deg til DJ på fritidsklubben der? For det var vel ikke akkurat... Nei, det var noe jeg tok meg til. Det var det, ja. Det var jeg tok meg til, det selvfølgelig. Jeg var, men, jeg var formann i den fritidsklubben, og da var det helt naturlig at jeg var DJ. Ja, ja, så, men var det da snakket om å spille det som liksom... de likte så du skulle tekke det, eller skulle du lære deg jo like skikkelig musikk du som kom Nei, jeg, må, jeg måtte nok forholde meg til det som var liksom det som man skulle høre på. Var det gjengs med det du digga? Nei, ikke nødvendigvis, men jeg så jo hva som var populært, så jeg dro jo inn til Oslo, jeg tror det var en gang i uka til Oslo og kjøpte noen nye singler og, og var oppdatert på det da. Så det, skulle, det var en kamerat som heter Dag og jeg som var disk-jockey, og vi kjørte litt, etter hvert så kjørte vi litt show og litt tull og fanteri fra, på scenen da. Så vi lagde, gjorde litt ut av det da. Men vi passet på at det var musikk som, som de folka som gikk dit ville høre da. Men hvis du skal komme, du har sikkert sånn en ting, hva er det du liksom, kan du huske liksom, som du hver gang bare sånn, og grøsset på grunn av å spille, men som du tenkte at den må jeg, for dette en jobb, og jeg burde ha noen grusomme eksempler på liksom. Nei, da, men altså, den, jeg var jo distrokker også på en restaurant på Sørmsand. Ja. Og på søndagskvelden så var det en som veldig ofte kom opp til meg og lurte på om har du den hoveddøen? Og det er klart, jeg spilte jo gjerne hoveddøen, men det var jo ikke favoritten. Nei, men i ettertid ser jeg storheten i hoveddøen da. Men, men nei, jeg er veldig tolerant når det gjelder musikk. Sputnik ville jeg nok nekta å spille. Nei, men ikke sant, men det er jo altså han forholder seg jo til altså musikk som det altså han er jo ikke akkurat å si at Sputnik er musiker, eller man sier at McDonald's serverer utsøkt Chateaubriand, ikke sant? Det kan jeg si. Men, det er jo helt... Men han er en utøver, han også, men jeg behøver ikke like det. Ja, han er lastebilsjåfør. Jo, han er. Og så liker han å spille gitar og synge, og, og veldig mange liker han, og det, ja, ikke sant? Det er jo... forskjellige årsaker, da. Ja, nettopp, ikke sant? Det er jo... Men det med at... Men du kunne vel ikke velge med en gang at jeg har lyst til å begynne å anmelde plate, man må jo være litt journalist og skrive det folk ber deg om sånn først. Nei, men det var litt sånn det som skjedde. Eller hvordan får du overbevist folk om at jeg har så god musikksmak at jeg burde få betalt for å fortelle andre hva de skal gjøre på? Nei, det er jo hvis du er bare såpass frekk at du kanskje påstår at, at du har litt greie på musikk, så... Ja. Men det som var greia i Dagbladet var at, at Fredrik Vandrup, som, som jeg har lest, han er noen år eldre enn meg, så jeg hadde jo lest han og var veldig fan av hans måte å skrive på, og, og hans anmeldelser, ikke minst. Men hele... Men har du lest den? Hvilken? Nei, unnskyld, det Audun Molde som har skrevet på. Audun Molde har ikke peiling på noe spørsmål, men hør du, da kom det en veldig sånn god bok som heter Pop, så er det veldig sånn generell for norsk. Ja, den har jeg ikke lest. Men, nei, men det som er, altså, Fredrik er jo på hele kulturfeltet, ikke minst litteratur da. Men på musikk så var han på en måte en sånn mentor da. Og han skulle ha permisjon for å skrive bok. Og, og da lurte han på om jeg kunne vikariere i en sånn fast spalte. Nei, det var etter den. Ja. Men da spurte han om jeg kunne, kunne vikariere for han som spalte. Han hadde en fast spalte. Som faktisk da het Honky Tonk, så det var selvfølgelig om countrymusikk. Og så sa jeg selvfølgelig vil jeg det, og så da var ikke veien så veldig lang til å begynne å anmelde plater. Og jeg tror den første plata jeg anmeldte var Todd Snyder, Songs from the Daily Planet. Om det ikke var den første, så var en av de første. Og så Will the Circle Be Unbroken 2. Det, var, det er liksom plater som de står, står frem
fordi jeg likte eneren så godt, så var det liksom... Den, Willy Circle, den titelen jeg har hørt med. Ja, det er 90 Gritty Dirt Band og en masse artister som... Mm. Det er en juvelig samling av den del 1 av den, og så kommer... Åja, den må jeg anmelde. Men to er det med flatskjermen i filmer, og to er det aldri like god som den første? Ja, jo, den er ikke like god, men den er god den også. Mm. Så, men poenget var at da på en måte var jeg innenfor, og da var det helt naturlig at da skulle jeg fortsette som plateanmelder da. Mm. Og dette er jo da noen av 30 år siden. Så. Det har jo holdt nesten opp på det, liksom. Hvor du begynte vel i 87 da? Kanskje, litt i 86 i Dagbladet. Ah, yes. Ja, jeg ble 47, så det er jo en... Men litt sånn generelt... For jeg tenker selvfølgelig, har du noen retningslinjer i forhold til sånn, hvilke ord som egner seg på trykk og sånt, men det som står på trykk, er det din 100% personlige mening, hva du synes om plata, som om vi hadde møtt deg på en pub privat og skulle snakke om det, bare at du må liksom formulere det litt penere, siden det skal leses av mange på en måte? Ja, du er inne på noe der. Jeg kan nok være kanskje litt hardere på om vi snakkes over barkrakken. Men... Eller må du liksom være litt mer sånn generell, på en måte, for det er ikke noe, jeg tenker, det er ikke noe sånn kritikerlinje på journalistikken, er det så enkelt som at du får betalt for å liksom si hva du personlig synes du prater, eller er det noe sånn litt sånn der ting du må føye deg etter? Nei, men når du skal inn og anmelde en plate, så må du på en måte forholde deg til ganske mange ting, da. Mm. Og det er jo, i utgangspunktet, så har jeg, det er riktig, jeg har ikke noe professorat i kritikk. Nei, finnes det egentlig? Er det egentlig altså, en musikkanmelder i Dagbladet som dessverre er død nå, Ståle Vikstorland, som jeg hadde veldig sans for, han anmeldte klassisk musikk, og han var professor i musikk. Mm. Men vi andre er ikke der, men vi har jo hørt på mer musikk enn de fleste, og hvis du da kan kombinere at du er god til å lytte, at du er god til å oppleve ting, og kanskje formidle det, at du har muligheten til at du er ganske grei på å skrive, så du får formulert ting, så kommer du ganske langt med det. Da. Du må ikke ha tatt noen utdannelse, hverken i gitar eller kritikk, for å og har retten til å mene noe om et produkt som da mange har brukt lang tid med på, og som jeg bruker faktisk veldig lang tid på også å bedømme da. Jeg hører mye på den musikken jeg anmelder, bruker mye tid på det. Og det synes jeg artisten fortjener. Så det er ikke sånn at du hører på plata en gang, og så er det liksom... Nei, det har jeg aldri gjort. Men nei, det kan være... Og helst så hører jeg en dag, og så plukker jeg det opp igjen dagen etter, for det kan jo være at sinnsstemningen er litt annerledes. Så... Men dette skal jo trykkes for at folk skal da begynne å enten kjøpe blad, eller ikke, men du har kanskje litt lengre tid på det enn bare sånne vanlige artikler, liksom der, må trykkes så fort at hvert ord blir trykket etter hvert som du blir skrevet omkring. Jeg får som regel musikken... ganske god tid i forkant, og så kan jeg sitte ned og høre i noe og tre. Det er jo ny avis hver dag, og du skal ha med ting i hvert eneste nummer, skal du ikke da? Ikke hver dag, nei. Nei da. Det er ikke så mye... Det er jo tirsdag som er kulturdagen i dag. Ja, det er kulturdag hele uka, men platedagen har variert litt. Det har vært tirsdag, det har vært fredag, men nå er ikke det så viktig lenger. Nå er det ikke noe spesiell dag. Nå prøver vi å få ting ut... når det er relevant da, enten om det er dagen før release eller på release. Og som regel har vi da hatt noen dager sånn at vi kan forberede og bruke tid på det da. Så jeg med hånda på hjertet vil si at jeg bruker mye tid og er nøye på at jeg føler at en god plate blir kanskje ekstra god etter den femte gangen du hører på den. Så kommer den storheten kanskje som gjør at du lander på en veldig god karakter. For først er det liksom bare sånn, men begynner du ikke å gå lei da etter fem ganger? Nei, men du hører mye nye ting, ikke sant? Og jeg er opptatt av tekst, og det er viktig for meg da, at det er en god tekst, at det ikke er bare en nonsens tekst, men at det har noe for seg. Så det jeg liker har som regel veldig gode tekster. Ja, men der er jeg faktisk helt enig, for jeg mener meg et par viserobusjører, og jeg mener at Evert Taube sa jo at det viser er tonesatt poesi, og det er jo nye, for det, altså, melodien skal bare være noe å hekte teksten på, så du husker den, for det, så det er jo liksom det, og det er jo, jeg har fått
fått to anmeldelser på trykk i mitt liv, det der viser.no, det der interessebladet for viser som blir utgitt av Norsk Film, og det jeg har jo ikke noe annet enn at jeg går til skrive, men de, jeg har jo fått veldig mye sånt, men de har mer omtale, for de driver ikke med sånn kast av terning og sånt, men de mener at det litt sånn, så lenge folk liksom da får et litt inntrykk av bøye, köpe den eller ikke, så ska vi inte vara så slemma att vi liksom ska börja rangera och sånt och jag tänker att det är kanske lite sån fakt men det kan ju vara väl så bra det är då eller liksom la folk för det är väl inte alltid du har lust att även om du må det vara så slemma att du må ge den en ned text eller det har det ofta att du har bara lust att la omtalen vara så tänker att den här vi vill jag inte bedöma på en måte, så har du måttet har du varit svårare det en andra gånger att du liksom har måttet sätta någon sån karaktär på det Ja, nei, altså, du kan godt si at det har vært deilig å slippe terningen, men samtidig så det litt sånn press på at du er nødt for å sette en terning. For jeg bare skriver en avtale og informerer folk om platen, det ikke nok, liksom. Nei, men altså, jeg innbiller meg at det kanskje flere som leser om de har en terning foran seg, og kanskje blir nysgjerrig på hva dette for noe. Og at ofte når jeg leser anmeldelser uten en karakter da, så det ofte at jeg like klok når jeg har lest ferdig, dette en veldig bra plate, eller det en ganske bra plate? Eller? Du kan ikke tolke ut fra det som står der, hva han synes om det? Det ikke alltid jeg kan det, men har jeg en karakter, så skjønner jeg med en gang at dette noe jeg enten bør droppe eller bør sjekke ut. Så det sies jo da at det noen som bare leser terningen og blar videre, men det kan jeg ikke forholde meg til. Nei, det også litt, da man virkelig like langt på, og så det også den her klassen at dere slakter alt som folk liker, hvordan forholder du deg til den? Ja, nei, men det jo ikke riktig selvfølgelig, men det klart at begrepet folkelig, det er jo et farlig begrep da, for når det folkelig? Men jeg er nok hardest mot de som da stikker hodet fram og mener at de skal nå skal de lage musikk og så har de egentlig kanskje ikke noen forutsetninger for det. Jeg tenker jo de som det jo en sånn greie at de som ikke kan de som ikke blir smart nok til å kunne undervise på et klasserom de blir gymlærere, er det sånn de som ikke klarer å bli musikere selv, de begynner å anmelde platter I stedet for, ville du egentlig bli utøvende musiker? Ja, det kan du godt si. At jeg innrømmer gjerne det, at jeg godt kunne tenkt meg å ha vært musiker. Men, men jeg prøvde meg litt. Jeg spilte i skolemusikken. Og Hva da? Jeg spilte bariton. Så, men jeg stoppet der, da, og så på denne fritidsklubben da, så på Sørumsand, så skulle vi ha gitarkurs. Da. Og da det var AOF da, så Vi ble jo ganske overrasket da, når gitarlæreren kommer, og det viser seg å være Jan Teigen. Men da ble det, første timen ble det mye det snakk om... Han er jo ikke noe rypt av han heller, for å si det sånn. Nei, altså, det jo sikkert en grunn til at han sang og ikke spilte gitar, men han kom nå... Vi spilte inntak, men det var bare for å vise, ikke sant? Ja. Nei, men han kom nå, men første gangen så ble det mye prat om, og litt gitarspilling, og mye prat om Popol Vuh og sånn, og så kom han, eller husker ikke om han kom en gang til, eller om det ble med den ene gangen, fordi at Han fikk jo plutselig veldig mye å gjøre med Popol Vuh, så han hadde jo ikke tid til å være gitarlærer for oss på Sørumsand, så på en måte så bør jeg gi han skylda for at det aldri ble noen gitarist av meg. Du kunne jo fortsatt å ta et gitarkurs. Jeg kunne det, men det ble liksom ikke noe mer da. Men tok du ikke gitarkurset bare for at det var Teigen? Nei, jeg visste jo ikke det at det var han. Nei, vi ville jo begynne å spille gitar selvfølgelig, men det noe med at jeg var ikke interessert nok da. Nei. Derfor så jeg jo veldig glad for at Jon Niklas blitt såpass bra på gitar, for han har fått til det jeg aldri fikk til. Ja, for jeg har alltid lurt på det. Han har bare sagt meg at jeg lærte å spille gitar på undervisningsrommet, men hvem var konkret læreren hans? Var det en kjent person? Nei, det var ikke noen kjent person. Men det som det begynte, det er litt dårlig, synes jeg. Han gikk på Ekeberg skole. Ja. Og der var en av... Nei, på Ekeberg skole. Men han, der man så var det ikke, på en måte... Ja, altså det jo skolen ved siden av Ekeværsetet. Ja. Og der, veldig ung, jeg vet ikke om han var en av de første klassetrinene der, så var det en av foreldrene som heter Åge Røthe, som hadde lyst til å bare samle sammen noen som hadde lyst til å prøve å spille gitar. For han spilte gitar, han Åge? Han spilte gitar,
Og da var jo Niklas med på det, og så, det var liksom den spede starten. Og så fikk vi inn på den kommunale musikkskolen nede på Tøyen, og det var vel en lutmann, læreren het Merkesvik, jeg mener det var det. Og da kom han liksom ordentlig i gang, og så det bare understreker hvor viktig det er å ha et tilbud. Den tror jeg aldri han har... Nei, for det er jo den veldig mange sånne amatører som bruker. Ja, ja. Jeg har aldri sett den her. Nei. Jeg tror ikke den bare er noe sånn gimmick, jeg tror det er en seriøs lærebok. Ja, altså. Det er det helt sikkert. Ja. Jeg husker at jeg var så lat der, at jeg sånn som, du vet, de fleste, de sier at boka er mye bedre enn filmen, men jeg mener at jeg ser filmen først, og hvis det er interessant nok til at jeg har lyst til å vite mer om de folk, og så leser jeg boka etterpå, ikke sant? Så jeg, sånn, jeg hadde aldri Lillebjørns gitarbok, men jeg hadde Lillebjørns gitartime på DVD, men jeg har aldri tatt det en gitarbok, for det er sånn, det ville mange gjøre, de tror at nå skal vi gå og lære å spille gitar, og så tenker de at nå skal vi lære noe nytt hvert imot å drite med å øve mellom, men det er jo øvingen imellom som er mye viktigere enn det du skal lære hver eneste time, ikke sant? Og de beste fotballspillerne, de spiller fotball 4 timer om dagen, og de beste gitaristene spiller gitar 4 timer hver dag. Ja. Så det er jo noe, du må på en måte være dedikert da. For må du vel ikke? Og jeg var ikke så dedikert på det, at jeg... Jo, men sånn, for eksempel si... Øystein Sunde, som bare er 100% selvlært, hos han så sitter jo så godt som å svømme han. Han klarer seg vel med å spille når han skal få selv. Ja, nå ja, men da når du starter, så må du, da må du være interessert nok til å bruke veldig mye tid på å bli god, enten det på fotball eller gitar da, og andre ting. Mm. Og det er jo for så vidt Uniklasse, og jeg litt like, vi var aldri så veldig sånn sport og sånn var liksom veldig sånn for oss på en måte, det var jo så det er jo, men jeg ble sånn, får du alltid velge selv hva du skal anmelde utifra at, åja, den liksom sånn er det som liksom så minner deg, eller får du stengte revy som du kanskje aldri ville brukt penger på å kjøpe, men som liksom blir bedt om å skrive noe om på en måte? Nei, sånn, i gamle dager så anmeldte vi jo mye mer. Ja. Og da var det nok sånn at jeg... For da var det ikke en jazz-ekspert og en pop-ekspert, og det var kanskje ikke så store ressurser avisen hadde på det. Ja, det har vært bare en jazzmann i Dagbladet, det Terje Mosnes. Jo, nettopp. Og så var det liksom Fredrik som hadde den, det som nå kalles amerikaner, blues og country. Ja, nå er det sånn, men før, så var det kanskje ikke sånn at man hadde en anmelder per sjanger i så stor grad som i dag? Nei, nå er det jeg er mye mer all-rounder da. Ja, ja, ja. Men før så var det sånn at du kanskje det må du ta, og så kunne jeg si at dette har jeg lyst til å ta, ja, så må du ta det. Mm. Men nå er det færre anmeldelser, så nå, jeg følger jo med på hva som gis ut, og så plukker jeg ut par-tre stykker som jeg da foreslår for den som er, som bestemmer hva som skal anmeldes, og så... Er det ofte at jeg kan få anmelde det jeg har lyst til å anmelde, men jeg må jo også ta hensyn til bredde og sånne ting. Ja, hva som er populært og hva som ikke er. Ja, altså hva som... Så den... Altså når det er vanskelig å konkurrere hvis det er mange utgivelser, og det er jo utrolig mye mer utgivelser hele tiden nå enn det var for ikke så veldig mange år siden. Det er så lett å lage plate. Alle kan sitte hjemme og lage plate. Så det gis ut veldig mye musikk, og så må man jo velge, og da er det jo sikkert ting jeg kunne tenkt meg å anmelde, men det blir kanskje ansett som litt for sært og smalt, da, og så må man lande på det som er av de litt større utgivelsene da. Så du kan si at det nisjemusikken forsvinner litt nå, for vi var flinkere på det i gamle dager fordi vi hadde en større bredde og hadde mer plass, brukte mer plass på anmeldelse. Men det er jo ofte sånn at det som på en måte er populært blant publikum er det som dere slakter og omvendt, for det dere sier så har greie på det, og det er jo... Men er det ikke da folk blir sure på dere, for de tenker at, men herregud, et eller annet må jo dere ha bommet når dere ser hvor populære dere er? Du kan ikke si at fordi det er populært, så er det bra. Det er der vi kommer inn, da. Kanskje som en sånn liten sånn... Ja, altså, vi kan jo hevde at vi har rett i at dette kan du gjerne like, men det er ikke nødvendigvis bra for det. Nei. Og det må vi formidle, da. Så du mener at
en person som liker for eksempel både Bjarne Brøndbo og Beethoven, han har alt for spenn i musikksmaken sin til å kunne si at han har greie på musikk, for eksempel. Nei, det er jo ikke noe veien for det. For det er jo ikke noe som, for eksempel, det jeg har gjort som dere noensinne har gitt noe særlig mer enn en toer eller noe sånt. Er det vel det? Det jo, men altså, jeg ga juleplata til Bjarne Brøndbo. Er det noe, er det julen, eller den som har... Nei, den som han... Og jeg sa den på Ville Veier. Jeg husker jo ikke hva den heter engang, men den ga jeg veldig god kritikk, for den... Og det var sikkert noen som syntes det var rart at jeg kunne gi Bjarne Brøndbo god kritikk, men det står jeg på at det, selv om jeg nødvendigvis ikke synes at alt DDE gir ut er gull, så skjønner jeg veldig godt at det veldig populært. Og har du ville aldri fått en Gina Bilefølgelse en 6-triller, for eksempel? Ja, det kan nok hende, men jeg ville ikke, i hvert fall, gi dem ener, for å si det sånn. Nei, men altså, det er... Det er du må jo også se på det innenfor den sjangeren det er i. Så du må jo måle det opp mot andre ting i samme sjanger og så videre. Nettopp, ikke sant? Akkurat det du sa der, for da kan jeg på en måte begynne å skjønne at det gudslov og takk, så selv om ikke jeg har samme musikksmak som... Altså, jeg har vært med kjæresten min i 16 år, og vi har funnet ting vi liker, begge to, etter at vi ble sammen, men i utgangspunktet så hadde vi ikke samme musikksmak. Og hvis jeg skal begynne å skjønne hva hun liker, så burde jeg vel i hvert fall prise meg lykkelig over at hun, innenfor den sjangeren, heller i det minste hører på Tix og ikke Statesmanalyse, for han har i hvert fall noenlunde årlige tekster være litt mer sånn der, at det er litt mer fingrene, ikke bare handler om øl og rølping og fest. Og så det kanskje hakket mer finkulturelt å digge Tix enn der å digge Statesmanalyse og Plum og sånne ting som er helt ned. Det er ikke det. Jo, det er ingenting av det som egentlig er... Er musikk, på en måte? Jo da, men altså, det er jo ikke finkulturelt. Nei, men jeg var litt sånn... Jeg tror alle sangene til Statesman, men de handler om å bli så fulle som mulig. Jo, det kan du si. De fleste i hvert fall. Jeg har ikke hørt så mange. Og nå som Tix har sluttet med russlåder, så det jo nesten sånn at han er på grensen til å kunne kalle seg ordentlig låtskriver snart. Ja, men han har jo vist at han når fram med sangene sine. Og det skal han ha all ære for det, da. Men jeg trenger jo ikke å mene at det er bra for det. Nei, det er jo det, og det... Jeg synes det er ganske enkelt og litt... Men altså, det er klart... Dere har vel en sånn guilty pleasure dere også, har dere ikke det? Sånn som for eksempel at selv om det liksom ligger sånn liksom i deres på en måte sånn natur, for at ikke dere skal liksom sånn miste ansikt, så skal jo ikke dere like den og den sjangeren, men det hender jo innrømme at dere sånn bak lukket dere setter på ting som folk aldri ville forbundet, og oi, liker dere det og sånn, ikke sant? Det er jo, det kan nok hende, men jeg har aldri, det mener jeg helt. Altså, du har aldri hørt på Ole Ivars, for eksempel, frivillig? Nei, jeg setter ikke på Ole Ivars, men jeg må jo gi han William som Kristoffersen som... Han synger i hvert fall bare om kjærlighet og sånt, som det vikinger. Men altså, det er jo noe humor i det, og det er... Men dansebandtekster er jo sånn generelt sett. Se bort fra Ole Ivars, som faktisk er bedre enn de fleste. Der er det veldig mye dårlig. Ja, det er det. Veldig mye billig og veldig... nødrim, og det er liksom ikke måte på, men han vil jo være flink på en disk, liksom, litt andre ting på, han, ja, men altså, han har jo noe humor i det, så han skal ha det, nei, altså, jeg har ment hele eller levd etter at jeg ut fra at jeg kan mene akkurat hva jeg vil om akkurat hva det måtte være uten å tenke på, jeg orker ikke å tenke på hva som er kredd eller ikke. Nei. Altså, er det kredibelt å like den artisten eller ikke? Det er aldri brydd meg om. Derfor så kan jeg gi god kritikk eller dårlig kritikk til hva det måtte være ut fra hva jeg selv mener. Og ikke fordi det er tøft eller at det er riktig å mene noe om den og den artisten. Og derfor så er det sikkert, kan det hende at jeg har overrasket noen ganger med å like ting som jeg kanskje ikke burde likt, men det synes jeg er viktig for meg å kunne. Men kan du for eksempel anmelde noe som er så smalt at ingen har hørt om det, eller ville kjøpt det, så dermed åpne liksom øynene til folk for en helt ny artist, eller vil ikke redaktøren godkjenne at du liksom kom med en plate som dette her, tror jeg kanskje folk kan begynne å like, hvis ikke det liksom er noenlunde kjent fra før av? På en måte. Nei, altså, jeg har trukket
fram artister som jeg har hatt følt veldig for å få fram, og har fått lov til å gjøre det. Ja. Og det, da føler jeg at jeg gjør jobben min, da, ved å dra ut noen fra det store... Nevn noen som du kan si at du har oppdaget, som folk flest kan... Nei, ikke noe som jeg har oppdaget, men jeg har i hvert fall klart å løfte fram noen, for eksempel ferske artister, som, uten at jeg vil nevne noen navn, da, som har, har vist at de fortjener på en måte en omtale, og da har jeg fått lov til det da. Mm, og det er jo bra da. Mm. Men hvis vi går litt tilbake til sånn til liksom sånn altså, din vei fram og sånt, det der, du var liksom ferdig og så begynte du i dag, da, men før det så spratt du plutselig over og var utviklingsstudent i USA, var det mellom lokalavisene før? Nei, det var før avisene, for da gikk jeg på Lillestrøm videregående og da så at det hang en plakat på veggen om at du kunne søke om... Jeg har faktisk gått på Skedsmo videregående, det den som ligger etter. Ja. Nei, så da sto det at du kunne bli... Vil du ha et år i utlandet? Og så tenkte jeg, dette er jo topp, ikke sant? Og så søkte jeg på det, og så ble jeg gransket litt av noen. Det var ikke slags audition, på en måte? Nei, det var en sånn møte for å sjekke om jeg var... var klar for å dra et år alene til USA. Så da var jeg jo 17 da. Når jeg fikk det etter andre gym. Og det har jo betydd veldig mye for meg, altså for livet mitt på mange måter da. Både det å bli kjent... Var du i LA da? Nei, jeg var i Minneapolis, ja. Så jeg gikk på high school der. Siste året, og så... Er ikke det omtrent det norskeste stedet i hele? Jo, det er veldig norsk. Det er masse... Det er flere som heter Ronning enn der, enn Rønning i Norge, tror jeg. Men, eller i hvert fall... Ja, jeg så i Minneapolis, så var det flere rekker med Ronning, og vi er ikke veldig mange Rønning i Oslo, for det sånn. Så, men det var veldig mange nordmenn der, og norsk miljø, men det var også en mulighet til å bli kjent med USA på en helt annen måte gjennom å bo hos en familie, gå på skole, gå på high school og gli inn i miljøet der. Jeg spilte litt fotball, gikk på langrenn og var veldig god på langrenn, for ingen andre hadde gjort det før omtrent. Så, nei, ikke sant? Så vi gikk på golfbaner da. Men, du hadde vel ikke hatt noen konkurrenter hvis du hadde valgt slalom, eller? Nei, jo, det var, slalom var faktisk ganske... Ja. Det var både slalom og hopp, var det, men langrens... For det forskjellige fra Kalifornien før, da, så har vi liksom jævlig 4 år siden, selv om det er USA. Ja, det er veldig likt Norge. Ja. Ja. Litt varmere om sommeren, og litt kaldere om vinteren. For moren min, hun har vært sånn au-pair i Kalifornien. Det var, jeg er halv amerikansk selv, men jeg har aldri bodd der borte. For USA er ikke noe land å være tydelig. I USA så har du det ikke bedre enn det du har råd til å betale for deg selv. For nei, det er jo på en måte... Ja, så hun mente at hun opplevde aldri vinter i San Francisco. I San Diego som hun var, hun mente bare at det var liksom litt kaldere høst, på en måte. Nei, det... Så, der, og så, det... så Minneapolis, der er det minusgrader og... Der er det, det kan bli minus 40, og det kan også bli 40 grader, så det er veldig spennende. Men det er et spennende sted å være, og jeg har vært masse tilbake der, og har venner, og har fortsatt kontakt med familien jeg bodde også. Ja. De har vært her, og... Så jeg har et nettverk i USA. Hvordan klarer man å finne, for de blir bare til, hvordan klarer man å finne liksom, at du passer best med den familien, for du går innom for familier og sjekker, og får du snakke med? Nei, jeg ble bare plassert et sted. Så for det er ikke klart alle hadde så flaks med kjemien som det du hadde med sine? Nei, jeg hadde ikke så veldig flaks, for jeg kom til en familie som jeg var en stund, og det var ikke så veldig god match. Så han slo og sånn? Nei, men de var... Ja, jeg behøver ikke ha noe å si det, men de var mormoner, og det var ikke helt sånn min stil, men jeg prøvde å gjøre dette. Det har vi også sett på det norske teatret, hvor rare de kan være. Ja, ja. Nei, men jeg prøvde å gjøre... Har du litt så ferdig ditt liv? Nei, jeg har ikke sett den enda, men... Nei, ikke sant, endt opp. Ja. Dessverre, nå er det kanskje for sent, men i hvert fall så jeg gjorde det så godt jeg kunne og blende inn. Du skal glad ikke være amish, det hadde vært enda verre. Ja, det er sant. Men så ble det litt for mye som butta, og så flyttet jeg sånn rundt det rett over jul, og da hadde jeg en fantastisk fin familie som jeg bodde hos, og dem har jeg kontakt med fortsatt, og
Og det er jeg veldig glad for. Og naboer har jeg kontakt med. Mm. Så, i den gata og sånn? Ja, den første gata. Der de var, det var noen naboer som var unge, og som var en litt sånn fristed for meg, da, så bort fra mormoner. Men jeg må bare spørre, for jeg har aldri gått på skole. Jeg burde litt sånn veldig generelt ting. Hva er det som er så spesielt med denne årboka? Jeg vet jo bare at det, bortsett fra at det bilder alle på skolen, er det en slags minnebok hvor elevene skriver sine artikler om hvordan de synes det var, hva er det den består av, rett og slett? Ja, den, jeg har jo min yearbook her, da, og det er jo, det er, som du sier, det er bilder av alle på, ja. Og så er det bilder fra de aktivitetene. Prom og sånn. Ja, prom, og fra alle de fotball, eller altså de sports. Der er det bilder av deg med langrennsskia dine, tenker jeg, siden du var den eneste som gjorde det. Det er bilder av langrennslaget. Ja, ja. Men det som er greit, det er jo en redaksjon som settes ned for å lage den årboka. Og det ble, der var du med og skrev, tenker jeg. Nei, var ikke det faktisk. Ja. Men jeg tok jo, på high school passet jeg på å ta sånne fag som journalistikk og foto og sånne ting. Men jeg var ikke i den årboka. Men det er selvfølgelig en veldig god trening for... Og jeg er sikker på at mange av dem som drev med det, endte opp i media. Det fikk du være DJ på program og sånt? Nei, jeg var ikke det heller. Var ikke det? Jeg sa vel ikke til noen at jeg var DJ, så jeg... Men jeg tenker jo, både du og jeg og Jon Niklas, vi er jo liksom litt sånn at vi har kanskje en musikksmak som tilser at vi er født på en måte 20 år før vi egentlig er, ikke sant? Ja, i hvert fall du og Jon Niklas. Jo, men sånn jeg tenker på, da du var liten, hørte du kanskje på ting som var liksom litt mer sånn som de voksne likte enn det som ungdommen i klassen og på byen og sånn hørte på? Var du ikke det? Nei, altså min oppvåkning, det var at jeg begynte å høre på band som Deep Purple og Black Sabbath og Uriah Heep, og det var akkurat... Det var det jeg, det var de som var fersk akkurat da. Så du satt på gutterommet ditt og tikket opp Dylan som 6-åring? Nei, Dylan kom litt senere. Men, min første store konsert, den er jo alltid, den er skjellsettende, ikke sant? Og det var Deep Purple i Njordalen i 72. Hvor er det den Njordalen ligger? Det er jo på vestkanten, men og der var jeg på noen konserter med Deep Purple, jeg var på, hørte det er de som er den der One Hit Wonder med den der Smoke on the Water? Nei, de holder på fortsatt. Det er ikke noen One Hit Wonder. Altså, ja, men jeg har bare hørt om den sangen. De har holdt på hele tiden. Ja, ja. Men Frank Zappa, det glemmer jeg jo aldri selvfølgelig, Zappa i Njordalen. Og han liker Zappa, det er for særlig for meg. Ja, men det var en, på en måte en sånn musikalsk oppvåkning for meg da. Mm. Og da husker jeg vi hadde, det var også Dag og jeg da, kompisen, så vi dro fra Sørumsand til Oslo, fant fram til Njordalen og hadde billetter på galleriet på siden. Og det var jo helt håpløst. Det ser man jo ikke stort. Ingenting, for det sto en sånn svær lastebil da, foran, mellom galleriet og scenen. Og det var utendørs? Nei, det var innendørs. Ja. Men den lastebilen sto inne. Mm. Og det var jo bare en ting å gjøre for oss, og det var jo å gå fram til scenen. Så vi sto jo en meter fra scenen, og ser at Ian Gillen løfter mikrofonstativet, kaster fra seg stativet, og synger Speed King, ja, vokalisten i Deep Purple. Så, og synger Speed King, ikke sant? Og, det var, og jeg hadde øresus faktisk i 2-3 dager etterpå, for det var altså så høyt. For da var det ikke sånn at jeg hadde begynt med monitorer på hver side av scenen, så publikum kunne se. Ja, altså, jeg hadde i hvert fall ikke noe beskyttelse for øra, så jeg hadde virkelig, det suste langt etterpå. Men det var jo for meg bare den ultimate... Hvor gammel var det da, 18? Nei, det var jo 15. Mm. Så 14 eller 15, jeg vet ikke om jeg hadde fylt 15, men jeg var 14-15 år. Mm. Og det var selvfølgelig utrolig viktig for meg å komme inn, på en måte få snust inn det der med å gå på konsert med de store bandene. Ja, det er akkurat sånn at folk har glemt litt hvordan det er igjen nå etter korona. Ja, nå, du ser at det er litt sånn vanskelig å få folk ut igjen på konserter, men det kommer nok. Jeg mente på den tiden der, var, hvis det hadde vært i dag, så ville ikke den lastebilen vært noe problem. Nå er det jo svære monitorer på hver side av scenen. Men det var kanskje før den tiden der. Det var før den tiden, så vidt jeg kan huske. Og så er det også noe med det at det vet du sikkert du like godt som meg, at når du er der, så er det noe poeng at du skal få se det live, selv om den skjermen viser nøyaktig hva som, så det blir ikke det samme som å dra det til betale 500 kroner for å se det på TV. Nei, derfor er ikke jeg så glad i Spektrum, for det blir litt for stort. Men, det har jeg hørt skal være en elendig konsert.
Nei, det har blitt bedre. Det har blitt bedre lyd der. Og det, men er det, de som er der, de må ha veldig mye sånn bra utstyr hvis de, hvis de skal kunne nå ut og sånn? Ja, ja. Men det har blitt bedre. Ja. Men, men altså, det, jeg, jeg var, dette her var jo da på 70-tallet da. Mm. Og begynnelsen av 70-tallet. Og da, da kunne jeg selvfølgelig ha hørt på Beatles og Stones og sånn, men det var ikke så viktig for meg da. Jeg gikk på en måte rett inn på... på Deep Purple, og så hørte jeg på Kveldsøppet, eller hva det heter for noe, på svensk TV. Nei, svensk radio, P3. Der hørte jeg, den brukte jeg mye for å oppdage musikk, da. Det så, som vi kaller nattønske, ja. Nei, dette var mye mer sånn, jeg husker ikke akkurat hva det, det heter, ja, men jeg husker at jeg hørte mye på svensk P3, for det, de var... langt fremme når det gjaldt musikk, og, og da ble jeg også ganske naturlig glad i svensk musikk. Da. Så, så jeg har liksom fulgt svensk musikk. Jeg hørte bare på P1, og nå hører jeg bare på P1+, så han foretrekker P13, så det veldig merkelig. Ja, ja, men de har jo en kanal for alle nå. Ja, ikke sant? Det jo veldig glad. Men siden du liksom var, var sånn... når var det du skjønte at... Jo, Niklas ikke som resten av klassen og liker det som på Veglista, så tenkte jeg at han kommer til å begynne å like Ole Paus. Var det bare en tilfellig valg prat? Hadde du liksom gransket litt sånn hva han hørte på ellers på, på den tiden? Eller, kan du ikke nå ta den der historien med den der Paus-platen sånn som den egentlig er? Ja. Dere, han var med deg rundt på platemøter i utlandet? Han ble, sånn, nei, ja, han nei, var i Oslo ja. Stort sett da. Men, men vi har vært på platebutikker i USA også, men ja. Men akkurat den gangen så, så, så hadde jeg vel forstått at han, at hva han var interessert i av musikk. Ja. Og så husker jeg veldig godt at jeg bare gikk og så på bladde i vinylbunkene på messa der. Mm. Og så bare se Garman, og så... Og så for det var debutplata, Ole Paus? Nei, det debutplata der ute, der inne, men dette nummer to. Åja. Oh, og så ser jeg at den står der, og så tenker jeg bare, så roper jeg bare til Niklas, og så holder jeg opp Garman, så sier jeg, den her må du ha, for det er den beste rockeplata som er gitt ut på, som jeg kan komme på akkurat nå, fordi det var jo Pussycats som kompa Ole Paus på Garman. Ja, var det den hvor, det var, nå kommer jeg og tar det? Ja, sånn, blant annet. Ja, det er jo den nærmeste Ole Paus som har kommet til rock, omtrent. Ja, så det var en rockeplate, ja. Og det var for en visesanger, så var det litt sånn... Men Pussycat, er ikke det bandet til han der Sam i Døden og han fyr da? Han der, ja, Sverre Kjeldsberg var med der, og Trond Graf. Og, ja. Uh-huh. Nei, så de kompa jo, så det var litt, litt på en måte noe nytt å gjøre det å dra inn rocken i visesangen. Da. Så, nå er jo det en renesans igjen med Motorsarko. Ja, og så nå er den tilbake igjen. Uh-huh. Så derfor så var det jo det siste jeg har anmeldt av Ole Paus. For det kan jeg kan ikke anmelde han lenger, for da er det for tette bånd, i og med at han samarbeider med Jonas. Du har aldri snakket Ole Paus før? Nei, det har jeg ikke, men jeg var veldig glad for at jeg da kunne anmelde Motorsarko-plata, fordi at den, da var det på en måte ringen litt sluttet der tilbake, og det er jo fantastisk plate. Så i hvert fall så tenkte jeg at denne er noe du må høre på. Men hva annet var det riktig på den tiden? Var det mye sånn visning om Prøysen og Torb og Sunde? Og, ja, hva var det for noe? Altså, akkurat på den tida. Han var vel sånn 12-13, var det ikke det? Ja, så han var vel 10-11, tror jeg. Da, jeg husker da jeg var 11 år, da hadde jeg lært meg piken når konvensjonen var knuten at... Ja. Så det er jo... Sånn, men jeg husker ikke akkurat hva han hørte. Altså, jeg har jo, i og med at jeg har vært mye i USA, da, så plukket jeg jo alltid med meg noen sånne Muppet-showplater og sånne ting. Og så etter hvert litt senere så har jeg plukket med meg sånn stand-up med George Carlin og sånne ting. Jeg har alt George Carlin, han er jo tidligere. Han er jo helt jo. Og han var jo ikke bare komiker, han var jo så veldig sånn flink samfunnsrefser og sa ting som det var veldig, veldig sånn nei og, så det er bra at du liksom tok med mye som man ikke fikk kjøpt her. Så det var jo det var jo veldig ordentlig mulighet for meg da, til å ta med noen ting som han som han ville høre også, men akkurat hva han hørte på, jeg vet ikke hvor tidlig han begynte å høre på Billy Joel for eksempel, som han er stor fan av.
Og det er litt merkelig, siden Joel er liksom piano, mens Unit ja, nei, er gitar. Ja, det bare traff han da. Så, ja, det var jo mye bra, men det jo... Har du nok opplevd at folk har kjøpt Dagbladet bare for litt anmeldelsen dine, og så hivet resten av avisen etterpå? Jeg har ikke opplevd det, men det som har vært veldig hyggelig å høre da, at jeg har hørt at fra noen som jobber i platebutikk og sånn, at de kommer inn med Dagbladet, og så sier de at jeg vil ha den plata som han har anmeldt, og peker på for eksempel noe jeg har anmeldt. Og det, helt uten at det noe de liker eller har andre. Nei, de bare har stort på at når jeg har gitt det god kritikk, så skal de ha den. Og det synes jeg hyggelig å høre da. Så, men ellers så har jeg ikke noe særlig forhold til akkurat det da. Men jeg tror, jeg har ikke hørt, det hadde vært interessant, men jeg har ikke hørt at noen har at det har vært så viktig for dem. Nei. Jo, vi må jo bruke litt tid på å snakke om for eksempel ting som kanskje kan imponere. Du har innyndet hos datteren til Willie Nilsen til og med overnatta der. Hvordan skjedde det? Nei, det var litt tilfeldig da, men det var en i bransjen som hadde en billett. He writes, you can't live at my album, hvis du ser det hotel. Nei, det var ikke det. Nei, det var bare en i bransjen som ringte meg og sa, jeg har en billett, jeg skal over til å feire påske hos datteren til Willie Nilsen, som heter Lana, som hans personlige assistent da. Og lurte på om jeg ville være med, for vi hadde snakket om det at for han hadde vært over før, og så hadde jeg sagt igjen at jeg har Willie vært her? Du har ikke Willie Nilsen? Nei, ikke det. Men i hvert fall så sa han, du kan bli med. Og så ble jeg med, og det har jo vært, det var jo veldig interessant da, å få liksom komme i, for han kjente familien etter på grunn av turnéer her i landet og sånn. Ja. Så det var veldig artig var å komme innenfor. Det var hennes hus, eller var det liksom det Willies gamle? Nei, det var hennes hus, litt ute på landet, en times kjøring fra Austin i Texas. Så da bodde jeg der i noen dager, og det var jo utrolig kult. Han var ikke hjemme da, så da møtte jeg han ikke, men jeg har jo møtt mange andre ganger, men akkurat da var han ikke i Texas. Jeg tror han var i Spania for å filme noen greier, for der er det, de brukes Spania til westernfilmer og sånn, det blir mye brukt. Men det er akkurat sånn, de bruker jo aldri New York i vanligfilmer, er det ikke noe sånn oppe i Canada eller sånn de bruker? Nei, jeg vet ikke, men... Men i hvert fall så var, og det har jo, det som er veldig fint med dette her, begynner jo å bli, jeg tror det var 23 år siden, jeg. Ja, men var det bare for å feire påske, liksom, på en måte? Ja, det var egentlig bare det. Han var så god venner med henne at hun hadde bedt han over som venn, tror jeg. Ja. Var det da han kunne jeg bli med. Var det han dag, eller? Nei, dette var en annen. Det er ikke så viktig hvem det var, men det var jo, det ga jo meg et innpass da i familien som har ført til at jeg flere ganger har hatt muligheten til å intervjue Willie, og det hadde jeg kanskje ikke fått til hvis det ikke var for at jeg hadde kontakter i familien da. Sånn, det er mye lettere å komme inn på artister når du har kontakter. Ja, og den ser jeg veldig, men på den andre siden så er det jo også liksom litt sånn at vi får jo veldig sånn streng beskjed om at vi skal liksom ikke, selv om de synes vi er aldri sykelig, så er dette fortsatt jobb. Vi skal liksom ikke tenke at nå har vi liksom fått oss nye venner sånn, og liksom driver kontakt til de vi intervjuer sånn utenom jobb. Man skal liksom ikke tenke at det plutselig så blir man på en måte. Er det litt sånn for dere som er liksom litt sånn i den ordentlige pressebransjen også? Vi skal jo ikke intervjue personlige venner. Nei, men sånn at nå har du intervjuet Willie, og han synes du er en rolig fyr, men da må du tenke at nå er dere plutselig venner og kan ringe hverandre og gå på byen sammen. Nei, der er vi ikke. Men, nei. Men det er veldig hyggelig at han kjenner meg igjen. Du henger aldri med norske artister privat, heller? Nei, da kan jeg ikke anmelde dem. Nei, nettopp ikke sant. Det er jo litt sånn som psykologer kan ikke behandle venner og kjente og sånn, så det blir litt sånn... Men det er litt hyggelig da, kanskje at han liksom kjenner litt bedre deg igjen enn bare en tilfeldig annen som skal snakke med den på en måte. Han er jo kjempehyggelig, så det er jo alltid hyggelig å møte den og... Uansett hvilken sammenheng det har vært. Nærmer han seg 80 nå, eller? Han er 88. Men han må jo være veldig sprek for alderen. Ja, jeg så han live nå
på YouTube for det er ikke lenge siden, og det var overraskende bra, liksom. Han, og det var faktisk nytt opptak også? Ja, ja, det var... blant annet så opptrådte den på Farm Aid, som han har gjort i alle år, som er en sånn der støttekonsert. Det er Hillbilly-utgaven av Live, liksom. Ja, altså det, ja, det kan du si. Det er en festival til støtte til inntekt for bønder i USA, da. Hvor, som Willy startet for veldig mange år siden, og som han har gjort hvert år. Så han stilte opp der, han og sammen med de to yngste sønnene sine. Du kan jo ta den der historien, at dere traff den på gata eller noe sånt? Nei, altså det... Jeg hadde vært på South by Southwest sammen med Jon Niklas, og så hadde vi en dag... Hva det for noe? Det en verdens største bransjefestival for musikk. Ja, ja. Og så hadde vi en dag ekstra som vi, før vi dro hjem, og så tenkte jeg da, vi drar på golfbanen til Willy. Han har egen golfbane. I hagen Løk. Til der han bor, det så? Nei, det er ved Vesternbyen hans, Løkk. Og så kjører vi dit, opp en bratt bakke. Jeg hadde ikke noe avtale noen ting. Opp en bratt bakke, og så kommer det en golfbil mot oss. Og der sitter Willy Nelson. Så han kjører mot klubbhuset, da, som vi kaller det da. Og så vi bare kjørte etter og parkerte, og så på vei inn i klubbhuset, så kommer Willy ut. Å, hei, nei, men så hyggelig, liksom. Ja, så, nei, jeg hadde jo ikke noe avtale. Men og han, vi var innom en bar på veien, og han sa, nei, det er ikke sikkert han er der, men bare går, dra og sjekk. Så kom jeg opp på bakken, og så kommer det en golfbil mot meg, og der sitter Willy Nelson. Alene. Yes. Og liksom, hva er oddsen for det, liksom? Og så bare kjører han til klubbhuset, og så kjører vi etter og parkerer. Og så går jeg inn i klubbhuset, da. På vei ut. Han er på vei ut. Og så, oi, hei, er det deg? Ja, så hyggelig. Og så sa jeg, ja, vi har jo møtt hverandre på golfbanen før. Og, har dere det? Ja, for det gjorde reportasje før det, da. På golfbanen, og ja, blir det en stund, eller? Og så det, han den typen, ikke sant? Ja, ikke sant, det, så da skulle han golfe med en countryartist som heter Jamie Johnson, da, som er en god venn, som halvparten så gammel, god venn med Willy. Ja, men dette har vært utrolig interessant, altså det nesten som vi burde møtes om et år, så tar alle historiene vi ikke fikk tid til nå, eller så det jo... Du burde jo gitt ut bok, du, med sånne der beste ordene fra veien. Kanskje jeg skal gjøre det. Alle for de som skriver jo bok for det, men nå det ingen som... Ja, vi får se. Jo, selvfølgelig, jeg glemte hjemme bort, helt sånn kort, hvorfor tror du MTV sluttet å spille musikkvideoer, og savner du at de gjorde det? Nei, jeg savner ikke det, men MTV hadde en viktig funksjon da de holdt på, med å få fram musikken og det visuelle i musikken. Nå har de bare blitt VGTV nå på amerikansk. Ja, altså, det har blitt programmer i stedet for videoer. Men du kan jo tenke deg hva AHA hadde vært uten Take On Me-videoen, ikke sant? Ja, så for eksempel. Så den har jo vært veldig viktig, men jeg savner ikke MTV. Nei, ikke det. Men du, ikke musikkvideoen heller, det, var, det lages jo helt ikke. Det lages jo ikke så mye musikkvideoer som før, da. Nei, og det gjør du ikke, men det er jo, har du noen eksempler på låter du synes dritbra, men du tenker at de burde ikke blitt sunget av de som har gitt dem ut på en måte, for det er jo ikke alltid sånn at man kan elske artisten, man kan elske låtene til den fyr, men ikke det er han som er den som synger dem, ikke sant? Ja, nei, altså, jeg synes jo, for eksempel Halleluja er jo fantastisk med Jeff Buckley, men den er jo også veldig fin med Leonard Cohen. Selvfølgelig for det er han som skrev, så det er sånn. Så det er liksom begge, de har hver sin funksjon, da. Og så har du en låt som Love Hurts, da, som Graham Parsons og Emmylou Harris har gitt ut, og det er helt fantastisk. Og så ergrer jeg meg litt når jeg hører Nazareth gjøre den samme låten. Og så har jo Everly Brothers også gjort den. De var de første som ga det ut. Så det er jo... Så. Helt til slutt så er det denne berømte lynrunden som jeg alltid har. Ja. Men her skal du bare svare det første og faller inn. Ja. Hva ditt yndlingsord? Ja, men det er ja. Ok. Men, hvilket ord hater du mest av alt? Umulig. Ja. Det er ingenting som er umulig. Hva er det som inspirerer deg kreativt, åndelig eller følelsesmessig, bortsett fra paychecken? Nei, det er musikk generelt. Ja, ikke sant, nettopp. Hva ditt yndlingsbaneord?
Nei, jeg banner ikke så veldig mye, men det jo antageligvis faen. Jeg synes det funker. Ja, det gjør det jo. Nei, det ting du elsker lyden av, bortsett fra musikk. Fuglekvitter, for eksempel. Ja. Men ikke måker. Nei. Der jeg akkurat som Maud Børesen. Jeg hater møker. Jeg hater måker. Ja, det jo. Skal ha. Ja. Nei, det ting du hater lyden av. Nei, jeg liker ikke kraner som drypper. Nei, det ikke det. Synes du det verre enn negler mot tavle og sånn? Ja, det omtrent det samme. Ja. Hva slags yrke bortsett fra ditt eget kunne tenke deg prøvd? Hvis du vil takke, har du hatt noe sånn streit? Du begynte å skrive som 13-åring. Jeg 14-åring, men begynte jeg liksom freelancer litt. Ja. Nei, altså, jeg har hatt noen sommerjobber, lagt asfalt og litt sånn. Men jeg drømte jo faktisk om å bli flyver. Du ser hvordan det gikk med fikk, han valgte jo å spille gitar i stedet. Ja, det blir aldri noe av det. Nei. Finnes et yrke du aldri kunne tenke deg hatt? Ja, det må være kirurg. For du ikke tror du ville fitte til, for det for mye for Ja, det for mye for meg. Ja, ikke sant? Det blir for mye å ta inn. Helt til slutt, hvis himmelen eksisterte, hva du ønsker Gud, eller hvem du som drar i smakene der oppe, sa i det øyne rønning, ankom himmelen. Da burde han si til meg at du har gått feil. Du skulle ned i kjelleretasjen. Ja, for det er liksom der alle de du digger sitter. Jeg tror det. Jeg tror det. Helt til slutt, altså, dette jo noe du lever av, men dette spør jeg om. Det noe du vil anbefale lytterne? Det kan være en plate, en bok, og hva som helst som du aldri ville skrevet om, som de kanskje kan oppdage, bare vil liksom høre her, for det ville vært for smalt for den gjennomsnittlige leser. Ja, gå inn og hør på det. Det tror jeg det vil like, som du aldri kunne... Nei, altså, jeg har jo skrevet mye om det, og sånn, og møtt i hvert fall noen av dem men mitt favorittband er Wilco så hvis man ikke har hørt på Wilco så bør man gjøre det hvor er det fra? Fra USA, rett utenfor Chicago og det er litt sånn der det americana, men litt eksperimentelt og det fantastisk og hva americana, men det slags blanding av blues og rock, det ikke det? Det blues, rock, country roots. Det som ble kalt roots i gamle dager så det litt sånn blanding av Amerika og Dr. Hook og litt sånn. Jeg vet ikke hva jeg skal... Det er ikke helt der, men... Nei. Hvis jeg kan få si en ting til, så rett foran meg nå så står det et cover, og det Juniper Green, Friendship. I disse dager er det albumet 50 år. Det er 50 år siden det ble gitt ut. Og det det beste norske rockalbumet som gitt ut... Det faktisk kåret til det i en kåring i Dagens Næringsliv i 2007. Akkurat i disse dager så fyller det 50 år. Hvis dere ikke har hørt på det, det var forut for sin tid. Fantastisk norsk progrock-band. Så hvis dere ikke har hørt på det, gi det en sjanse og tenk på at det 50 år siden de var... Jeg liker ikke progrock, det alt for utstrukturert. Ja, men du hør på det. Lov meg at du hører på det. Ikke frågrukk, det fikser jeg ikke. Vær så klar, verser, refreng, bro, etter vers til, og så skal refrenget økes tre tonarter, og så skal sammen være over. Det er det eneste som bruker. Ja, men... da får vi... Da sier jeg bare tusen takk for at du tok deg tid. Jo, bare hyggelig. Og så får du ha... Er vi tilbake neste uke med... Nei, det vi ikke. Vi er tilbake om 14 dager med forhåpentligvis en gjest som vi ikke har hatt for hvem det enn det måtte bli. Ja, men kjempeflott. Det? Ja. Du har hørt Egotrip, produsert av Empo Media. Programleder var Mathias Damsgaard Woodson. Følg oss på Facebook eller på empotv.no.